Vi holder oss innenfor for mat. Har dere kjærester eller samboere eller koner eller ja. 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 Tror du det eller nei? Nei, han er en kjekk fyr da. Det sånn. Var det sånn at du beregnet at du skulle si nei? Ja, men fordi da er spørsmålet invalid. For det dette her er spør du likevel. Spør du, ja. Ja. Vi kan late som. Hva hadde dere sagt hvis deres kone, kjæreste, samboer hadde sagt at vet du hva, det der får du ikke lov til å spise? Hvordan hadde dere reagert? Jeg hadde stirret henne i øynene og spist det foran henne. For det ikke lov å si. Det det eneste riktige svaret. Ja, men det jo det. Man kan ikke si, du får ikke lov til å spise løk. Du får ikke lov til å spise sånn og sånn. Får ikke lov til å spise løk? Var det det beste for eksempel? Ja, for eksempel. Okay. Er det noe ting du ikke får lov å kjøpe, spise det? Kjøtt og løk? Nei, det er så jævla kinn på den kjøttløk. Du klippet ut det, sa du. Ja, det er sant. Kjøttløk. Det som skjedde tidligere var at vi hadde en vits om at kjøtt og løk, skjønner du. Fordi han en kjøttløk. Det bare ta. Trenger ikke å vente, altså. Jeg tar en pils. Ja, det bare ta en pils. Jeg må drikke vekk den dårlige vitsen. Hva sier du, Paul? Du får ikke lov til å spise det? Ja. Nei, altså, jeg er lagere, så jeg kan spise. Hvorfor spiser du det hele tiden? Jeg vet ikke. I cook, I eat. Men har du laget ting? Lager du all maten? Ja, jeg har det. Lager du all mat hjemme? Ikke pizza. Sånn grandis, liksom. Det, nei, men sånn. Alltid. Du er husets kokk? Ja, det var en spøk. Ja, jeg gjør det. Jeg fikk ikke med meg spøken. Nei, det er greit. Var det en grandiosa kjøtt og løk joke? Ja, kjøtt og løk. Ja, kjøtt og løk. Bravo. Kjøttløk er til mitt forsvar en veldig fin måte å disse andre folk på, men tydeligvis ikke... Ikke disse kretser. Nei. Her inne som du aldri finner på. Nei. Men det er altså enighet om at hvis dama sier at det, du vet hva, det der får du ikke lov til å spise, så sier du up yours. Ja, men da har du, da er du piska på en måte. Ja. Ja, for det, jeg får ikke lov til det. Nei, jeg dropper det. Ja, for det nemlig en fyr på jobb som har det sånn her, og da lurte jeg på, hvordan er det med andre? Er det han som er gæren, eller damen som er gæren, eller er dette vanlig? Jeg tror ikke det er veldig vanlig. Sier damen noe til deg, Erik, at vet du hva, det der får du ikke lov til å putte i deg. Nei, jeg gjør ikke det. Men hun kan, kan finne på å si. Det får du ikke lov til å putte i meg. Jeg tror hun bare må gå igjen. Paul, jeg er stolt av deg. Ja, det Kvikk, han er den skarpe. Han er skarp, ja. Asylskarp, altså. Men Beffa da, hva sier dama? Sier hun nå? Jeg har fått anbefalinger om at jeg ikke bør spise ting som inneholder ting. Men jeg har ikke fått sånn, det får du ikke lov til å spise. Det var nesten at det kom et eller annet, jeg så det. Ja, han hadde mikken her, og så bare. Spar deg, hørte jeg i bakhuden min. Ok, men da er det dama til han fyren da, som er gæren. Ja, det tenker jeg. Ok, bra. Paul. Skal jeg si til han i morgen? Du er gæren. Dame, det er gæren. Vil du ha mobil som lagger, eller dame som alltid kommer 45 minutter for sent? Jeg kan åpne med å si at jeg har ikke dame, jeg har gubbe, men... Nei, det er ikke det, det er sant. Det er skinke og loff, vet du.